Her går det bra, bror. Det var ikke televarken. Nei, det tre siste var litt underkjent. Jeg tror noen hadde lært i dag. Nå holdt på her i 10 timer. Nå må se om du kan noe. Jeg må da innrømme at læremesteren han stroppet på en ski og skudde han utenfor. Det er kanskje en pangstart, men jeg synes det går bra. Det blir fint.